Salme 8. Til sangmesteren, på et instrument fra Gat, en salme av David. Herre, vår Herre, hvor herlig ditt navn er over hele jorden. Du som har satt en herlighet over himmelen. Av munnen på spedbarn og diebarn har du reist et forsvarsverk for dine fienders skyld, så du kan ødelegge fienden og hevneren. Når jeg ser din himmel, dine fingres verk, månen og stjernene som du har satt der, hva er da menneske at du skulle minnes ham, og menneskesønnen at du skulle se til ham? For du har gjort ham lite ringere enn Gud, og med herlighet og ære har du kronet ham. Du satte ham til å være herre over dine henders verk. Du har lagt alle ting under hans føtter, alt småfe og storfe, selv de ville dyr på marken, fuglene i luften og fisken i havet, alt som rører seg på havets stier. Herre, vår Herre, hvor herlig ditt navn er over hele jorden.